Jeg synes at Norway Cup er en usedvanlig fin måte å vise hva fotballen er på. Det er ikke tvil om at det er mange tøffe kamper, og det er mye følelser og gråting og kanskje litt slåssing også. Men det er også en utsøkt grad av forbrødring og vennskap som blir bygd og allianser som blir bygd. Så det var på mange måter en fortettet utgave av hva fotball i internasjonal og nasjonal sammenheng skal være og kan være. Som har sett i mange, mange år her på Ekebergsletta. Du er mannen bak Handshake for Peace. Kan du si litt om det? Ja, Handshake for Peace er jo et produkt som skal prøve å forsterke Fairplay-programmet. Og med en del aktiviteter, og den som kanskje er mest synlig da, i og med at vi jobber sammen med Nobel Fredssenter, er at etter kampen så skal alle takke hverandre med et sånn type handshake, som skal være et sterkt symbol i forhold til det å, ja, etter en hard dyst, takke hverandre ordentlig for kampen, og så litt i fredens tegn. Hvorfor er det viktig å ha et sånt håndtrykk? Først og fremst fordi at det er et sterkt symbol, og fotball er mye med symboler. Det er flagget, og det er drakta, og det kan være nasjonalsangen når det er landskamper. Det har med identitet å gjøre, og så er det det at det er litt slåssing i løpet av en kamp, og da er det veldig greit å vise at den er over når kampen er over, for vi har jo barn og unge som ser på, og mange spillere er forbilder, og da er det greit å se at når det er over, så er det over, og da takker vi for kampen. Da slåss du ikke. Kan du si litt om de nye armbåndene for dommere, var det det? Altså, det er forskjellige ting som da blir delt ut og blir brukt. Det er snakk om dommerfløyte, og det er snakk om myntkaste. Det er flere ting. Vi innfører Handshake for Peace-møte i breddefotballen før og etter kamp, og og dette armbåndet er jo to stykker armbånd som en person får, og kan dele et armbånd med en ny venn eller en annen, så det er også en symbolhandling, ikke noe mer enn det. Har du, hvem deler du et sånt armbånd med? Kona mi.